Jeg har blitt kalt ting som plastic fantastic, og jeg har blitt presset opp i vegger. Folk vil se det, og ta på det, og spørre. Og jeg har blitt kalt for hun med dukkearmen, og ja, rett og slett gjemt meg bak en person jeg ikke er. Mitt navn er Tyra Kristoffersen, og jeg er en 16 år gammel jente fra Bergen. Jeg ble født med tilstand dysmeli, så vil si at man mangler en kroppsdel, for eksempel fingre, armer eller bein. Og jeg ble født med litt over halve armen. Og når jeg var liten, så fikk jeg foreldrene mine lov til å velge om jeg skulle leve uten, eller sånn som jeg var født, eller om jeg hadde lyst til å ta i bruk en protese. Og da valgte de å ta i bruk protesen, og den har jeg brukt siden jeg var 3 måneder gammel. Og så har jeg drevet en blogg da, i 3 år. Og det tok meg 2 år å fortelle om armen min, og da skrev jeg et ganske langt innlegg som ble ganske populært. Så jeg har da i løpet av de 2 årene bare skjult det, aldri hatt armen med på bilder, aldri forklart meg når jeg har fått spørsmål, og ja, rett og slett gjemt meg bak en person jeg ikke er. I min situasjon så er jeg da født med armen litt under albuen på en måte. Så den går ned hit, og så har jeg en falsk arm, eller protese, over. Og den sitter på som en slags sokk på meg, eller sånn som sokken din sitter på. Han måtte gå oppå. Jeg har hatt en ganske tøff oppvekst, for det har vært masse spørsmål, mange teite kommentarer, og mange stygge blikk, mye stirring og sånn. Og det er vanskelig å på en måte få forklart hva det er, på en måte. For jeg har egentlig ikke interessert meg for det selv. Når folk spør om jeg trenger hjelp, så hvis jeg trenger hjelp, så spør jeg. Men det er veldig mye jeg klarer fint, akkurat sånn som alle andre. Helt siden jeg var liten, så har det vært sånn at jeg har ikke fått hjelp av mamma. Liksom, når jeg for eksempel skal knytte til skoene, så har hun alltid bare satt seg ned og tenkt hun må klare seg selv, hun må lære seg dette. Og det har vel gjort til at det er noen av de tingene jeg gjør best, og jeg har ikke noen problemer med å knytte skoene i det hele tatt. Det er veldig mange som spør om sånn, hvordan har du sjampo i håret med bare én hånd, og hvordan klarer du å knytte skoene med bare én hånd. Men det er sånn jeg har lært på grunn av jeg har rett og slett bare blitt oppdratt til å klare meg selv på en måte, helt siden jeg var liten.